Jeg er født det samme året som Time Sparebank. Det er 100 år siden i år. Det er godt å vite at banken er det stoler på. Det må kjennes trygt hvis du skal flytte ifra huset du og mannen har bytt gjennom 39 år. Ja, ungene skal ha sitt, mens du skal ha nok til å kjøpe nye tenner eller fjoka til varme og strøk av og til. Da jeg var 64, tok jeg sertifikatet. Jeg måtte det da jeg ble alene. Heldigvis hadde vi spart opp den nye bil. Mens mannen levde, reiste vi titt til hytta. Etter alle påbudgjør var det rom til alle. I 50-årene var det optimisme og pågangsmod, også i banken. Da vi ba om huslån, fikk vi ja. Det var stor skjell på å eie selv, og kjøkkenet hadde skap helt opp til taget. Siden vi var sparsommelige, greide vi oss da ungene var små. Var det noe spesielt, så kunne vi få utsette betalingen i banken. Banken var også god å ha da foreldrene mine og besteforeldrene skulle dyrke ny jord og kjøpe utstyr til gården. Jeg kan huske banksjefen kom hjem til oss for å snakke med bestefar. Han hadde hatt på hovedet og minnte meg om en prest. Men alt dette er jo lenge siden nå. Ganske lenge siden.